Mitt navn er altså Torstein Olsen. Jeg skal ta dere gjennom presentasjonen av eBevis. Jeg jobber til vanlig som kursinstruktør og rådgiver i meg selv. Og har da fått en takknemlig jobb nå å lose dere gjennom eBevis. Jeg tenkte å gå gjennom denne agendaen her. Jeg skal si litt om hva eBevis er. Ta dere gjennom en liten PowerPoint-presentasjon med noen sider. Og så skal jeg også demonstrere live på direktesendt TV hvordan man registrerer en konkurranse. Jeg skal ikke registrere fra bunnen av selvfølgelig, men jeg skal bare vise hvilke krav du må huske å aktivere. Jeg skal vise litt demonstrasjon fra leverandørsiden, hvordan ser det ut for leverandøren når han skal besvare eBevis. Og så skal jeg vise hvordan dokumentasjonen vises i Marcel når tilbudsfristen har gått ut og leverandøren har gitt de fullmaktene som må til for å gis. Og så skal vi si litt helt til slutten hvordan du kan få eBevis i Marcel og hva det koster. Det er sikkert noen som er litt nysgjerrig på det. Første spørsmål, hvordan vil eBevis forenkle hverdagen din som innkjøper, og hvorfor i all verden skal man skaffe seg eBevis? Nå er det sånn at eBevis er helt nytt. Det ble lansert i april, og de som har grei på det, de sier at eBevis det er starten på en helt ny hverdag. Og som vi vet, så stilles det jo strenge krav til dokumentasjonen innen offentlige anskaffelser. For vi som har jobbet med innkjøp en stund, så vet vi at dette kan være litt sånn plunderheft. Og for dere som jobber i litt større innkjøpsmiljøer, større organisasjoner, så vet man kanskje det at det er ikke alle innkjøpere i hele organisasjonen som etterlever regelverket helt likt. Det kan være individuelle forskjeller fra den ene innkjøperen til den andre, hvorvidt man faktisk sørger for å hente inn den dokumentasjonen som skal til. Med eBevis så er du sikker på at regelverket etterleves likt i hele organisasjonen. Du overlater altså ikke overlater ikke oppgaven med å innhente skatteattest for eksempel til den enkelte innkjøper. Det er også slik at eBevis inneholder alltid oppdatert dokumentasjonsbevis. Dokumentasjonene hentes altså direkte fra kilden. Skal komme tilbake til hvilke kilder dette dreier seg om, men det hentes altså direkte fra for eksempel Skatteetaten og fra Brønnøysundregisteret. Og siden det hentes direkte, så er det heller ikke noe mulighet for leverandøren å tukle med innholdet. En skatteattest for eksempel, den kan jo leverandøren laste ned fra Altinn og pynte litt på hvis den ikke viser det rette virkeligheten. Den faren slipper man med eBevis fordi at det hentes bare direkte fra kilden. Og den tredje tingen er at tredje eller fjerde femte tingen er at dokumentasjonen leveres direkte i Marcel som ren informasjon og ikke som dokumenter sånn som vi er vant til. Som skatteattesten for eksempel, man er vant til å ha et dokument med skatteattest. Informasjon fra skatteetaten den presenteres derfor derimot direkte i Marcel som rene tall. Men eBevis, hva er det? Jo, det er nå en standardisert løsning for å innhente dokumentasjonsbevis, som det heter. Den er utviklet og den driftes av Brønnøysundregistrene. Og hvilke dokumenter som hentes i denne dokumentasjonsbevispakken, det er altså spesifisert av Difi. Veldig mye av den informasjonen man kanskje er interessert i, for eksempel informasjon om firmaets situasjon med hensyn til konkurssituasjon, firmaets stiftelsesdato og sånne ting, det kan man jo strengt tatt hente selv. Man kan gå inn på Brønnøysund, og så kan man søke litt. Men eBevis inneholder også dokumentasjon som ellers ikke er åpent tilgjengelig uten samtykke fra leverandøren. Så leverandøren må altså inn i Altinn og gi et samtykke for at du skal få den informasjonen jeg snakker om. En eBevis dokumentasjonspakke den inneholder følgende informasjon. Oppdatert skatt- og momsattest, altså informasjon om dagens skatt- og momssituasjon. Den inneholder siste tre års regnskap, laster altså regnskapene direkte ned fra Brønnøysund. Inneholder informasjon om stiftelsesdato og hvorvidt leverandøren er i en konkurs- eller insolvenssituasjon. Dette er den dokumentasjonspakken som ligger i eBevis i dagens versjon. Og nå vet jeg at både Difi og Skatteetaten og flere andre instanser
De ønsker å utvide e-bevispakken slik at man kan innhente flere annen informasjon. For eksempel så det veldig mange oppdragsgiver som ønsker å hente en såkalt utvidet skatt- og momsattest. Det ligger ikke i dagens e-bevispakke, men det vil sannsynligvis komme i en senere e-bevispakke. Så e-bevis blir oppdatert og utviklet videre til å inneholde mer informasjon. Og så det viktig å vite at e-bevis det direkte knyttet til vårt kjære ESPD-skjema, sånn at for å benytte e-bevis-funksjonaliteten, så må man altså bruke ESPD-skjema. Det gjelder både på anskaffelser over EU-terskelverdi, men også selvfølgelig på anskaffelser under EU-terskelverdi. Og ESPD-skjema det har en del krav som da trigger en funksjon da, som henter dokumentasjon fra de forskjellige instansene. Og på det skjemaets del på avvisningsgrunner, så må man huske da på å huke av for betaling og skatter og avgifter. Det det ene kravet på avvisningsgrunner. På seksjon B, som da trigger at systemet henter skatte- og momsattest. Og dette med konkurssituasjon, det hentes når man aktiverer det kravet som dreier seg om i seksjon C, konkurs eller insolvens. Altså seksjon C i SPD-skjema som heter avvisningsgrunner som gjelder insolvens, interessekonflikter eller alvorlige feil i yrkesutøvelsen. Da må man også huske på å markere for konkurs og insolvens. På ESPD-skjemaets kvalifikasjonskrav så må man huske å huke av på seksjon A, egnethet, at firmaet er registrert i handelsregister eller foretaksregister. Man må huske på å huke av i seksjon B, økonomisk og finansiell kapasitet. Da må du huke av for total årsomsetning og leverandørens etableringsdato. Og i seksjon C, tekniske og faglige kvalifikasjoner, der huker du av for gjennomsnittlig årlig arbeidsstyrke. Da vil du også se hvor mange ansatte der i bedriften. Og hvis du synes dette litt vanskelig å huske, og huske det fra konkurranse til konkurranse, så vil jeg anbefale at dere lager en mal som inneholder disse kravene for e-bevis. For dere som allerede har maler for ESPD-skjema, så bør dere gå inn i malen og oppdatere malen, slik at disse kravene som jeg nevnte nå er forhåndsdefinert i malen, slik at man slipper å legge opp til at den enkelte innkjøper må huske å huke av. Så jeg anbefaler altså at man lager enten oppdaterer en eksisterende mal, eller at man lager en ny mal for ESPD. E-bevis. Og hvilke datakilder, hvor vi henter disse dataene fra? Jo, de hentes først og fremst fra Brønnøysundregistrene, altså foretaksregisteret, som da vil hente antall ansatte og så videre, når firma ble registrert og den slags. Konkursregisteret vil da hente informasjon om konkurs- og insolvenssituasjon. Og regnskapsregisteret, der henter man altså siste tre års regnskap. Og på skatteetaten så henter systemet altså skatt- og momsattest. Og her det, som jeg nevnte tidligere, at det planlegges også flere datakilder for å sørge for at man kan få inn mer informasjon i den e-bevispakken. Så skal vi kikke litt på hvordan dataene hentes. Det er kanskje litt teknisk for noen, men jeg tenkte at det kunne være kjekt å ta det likevel, fordi at det sier litt om selve prosessen. Hvis vi begynner til venstre på skjermen, så ser vi at der står det system for konkurransegjennomføring. Det vil da være Marcel. Og når oppdragsgiveren har registrert en konkurranse og huket av for de forskjellige kravene, så skal det jo dette da trygge et skjema som leverandøren skal fylle ut. Og som vi ser, leverandøren han leverer tilbud, inklusiv ESPD, i konkurransen. Og når han leverer tilbud, klikker på «Levere tilbud», så dukker det opp en informasjonsboks hos leverandøren, hvor det står at oppdragsgiver har aktivert e-bevis, og at det blir sendt en melding fra Altinn om at vedkommende med fullmakt må inn og gi en fullmakt for uthenting av e-bevis. Marcel snakker da med et aksesspunkt. Dette aksesspunktet det henter altså en via denne EOF-protokollen, henter en beskjed, sender en beskjed til tjenesten for e-bevis.
Og denne tjenesten for e-bevis, den pakker da ut denne forespørselen og forespør da Brønnøysundregistrene om den informasjonen som da er offentlig tilgjengelig, som man ikke trenger noe samtykke. Samtidig så sender den den tjenesten en beskjed til Altinn om at hei Altinn, nå må du sende en beskjed til leverandøren om at den må gi seg fullmakt. Og dermed så går det en SMS eller en e-post varsel til leverandøren. Og når vi snakker med leverandøren da, så kan det være en annen person enn han som fysisk sitter og leverer tilbudet. For den meldingen, den sendes da til den personen i firmaet som har pålogging og en fullmakt i Altinn. Og vedkommende klikker seg inn i Altinn, klikker på gi fullmakt. Altinn ID-porten sender av beskjed til eller Altinn sender av beskjed til tilbake til tjeneste for e-bevis om at ja, nå har vedkommende hentet vedkommende gitt fullmakt, og man kan da hente dokumentasjon fra for eksempel Skatteetaten. Når det gjelder utenlandske selskaper, kommer et lite spørsmål i boksen her nå, så er dette her kun for norske selskaper. For utenlandske leverandører så finnes ikke dette her enda. Dette gjelder altså kun for norske firmaer. Ja, så plukker altså tjenesten for e-bevis, plukker da skatteattesten, samler dette her sammen i en pakke som da sendes tilbake via gjennom på EHF-format via en PayPal-nettverket. Og tilbake til meg selv, hvor det da presenteres for deg som innkjøper. Dette er altså dataflyten, henter altså da informasjon fra Skatteetaten og Brønnøysundregistrene, og som nevnt tidligere så er det planlagt flere kilder. Da hopper jeg ut av presentasjonen og tenkte jeg skulle vise direkte i systemet, i meg selv, hvordan du skal gå frem for å, altså hvilke krav du må huske å huka for. Bare sånn til informasjon om det jeg skal presentere og da, og hvilke miljøer jeg er inne og presenterer i. Siden jeg ikke har noe pålogging i et virkelig selskap i Altinn, så må jeg nå bevege meg i et test- og demonstrasjonsmiljø. Både testmiljø her hos oss i meg selv, og testmiljø hos Altinn, slik at bare så dere er klare for det. Skal vi se, spørsmål. Her må tilbyder godkjenne dette hver gang de skal levere tilbudet, eller kan de gi en stående tillatelse? Per i dag så er regelverket knyttet til disse fullmaktene slik at det må gis en godkjenning per tilbud, hver enkelt tilbud. Nå jobbes det med å gjøre en endring på det regelverket, slik at man for eksempel kan gi en stående tillatelse, eller for eksempel en tidsbegrenset tillatelse, til den enkelte oppdragsgiver. Så foreløpig så er altså denne det er litt sånn, kanskje innfløkte fullmaktsregime, litt strengt, men det er også knyttet til det regelverk som gjelder for hvem som kan hente ut skatteinformasjon blant annet. Så det må også gis en godkjenning per tilbud. Da har jeg juksa litt her. Jeg har funnet fram en, jeg har laget en favoritt her som jeg har kalt for demo e-bevis. Og som jeg nevnte i presentasjonen, så er det noen ting på, ja, for det første så er det slik at under fanen betingelser, for dere som da, når du da etter hvert skaffer deg e-bevispakken, skal komme tilbake til det litt senere, men når du skaffer deg e-bevispakken, så vil det være under fanen betingelser, så vil det være en ny funksjon. Det kjenner kanskje til disse avhukningene her på Forest Opening og digital signatur og ESPD og sånn. Da vil det komme en ny boks hvor det står e-bevis, som du da kan huke på. Slik at du må altså huske å huke av på e-bevis på de konkurransene du skal bruke e-bevis på. Og under ESPD avvisningsgrunner, for så vidt allerede nevnte, men jeg kan vise det i praksis hvilke krav man må huske å huke på. Ikke på seksjon A, men det er altså på seksjon B. Der hvor du ser det står betaling av skatter og avgifter. Her må man huke av. Dette er en del av ESPD-greia. Og litt lenger ned, seksjon C,
Avvisningsgrunner som gjelder insolvens, interessekonflikt eller alvorlig feil. Der har vi altså konkurs og insolvens som må hukkes opp. Og så har vi på ESPD kvalifikasjonskrav. Så har vi på seksjon A egnethet. Der må man altså huske å huke opp på registrert i handelsregister eller foretaksregister. Og på seksjon B, der må man huske å huke på total årsomsetning og leverandørens etableringsdato. Og helt til slutt, på tekniske og faglige kvalifikasjoner, så må man huke på gjennomsnittlig årlig arbeidsstyrke. Det de punktene som da trigger e-bevispakka, eller trigger de forskjellige informasjonen i den dokumentasjonspakken. Og utover det så det ingen endringer. Man må huske å huke på e-bevis og huke på de forskjellige kravene. Og det det eneste du trenger å gjøre, eneste forskjellen du trenger å gjøre i forhold til så du vant til å registrere konkurranser. Skal vi se. Da tenkte jeg skulle vise hvordan det ser ut på leverandørsiden. Da har jeg blitt logget ut her også, ser jeg. På leverandørsiden, nå har jeg altså logget inn som et firma som da på kryptisk vis heter Norwegian Public Supplier. Og det slik det ser ut på leverandørsiden når tilbudet klart til å når man skal levere tilbud. Ikke noe endringer ellers. Under feltet detaljer, det er dere som oppdragsgiver ikke noe særlig forhold til naturlig nok, men på feltet opp på detaljer på konkurransen, så kan leverandøren se her at ja, her er det krav om e-bevis. Så da kan allerede før han begynner å levere tilbudet, så kan han se at her er det krav om e-bevis. Og ellers så må han da jobbe seg gjennom leveringen. Det er ingen, men da har kanskje tilbudsfristen gått ut også, for så vidt. Ja, det er for så vidt ingen annerledes funksjon knyttet til å levere tilbudet, annet enn at han må jobbe seg gjennom ESPD-skjemaet på helt vanlig måte. Den siste boksen som dukker opp, den gir informasjon om at ja, nå må du inn i Altinn og gi en fullmakt. Og den fullmakten, den gjør han da i Altinn. Nå har jeg altså logget meg inn i Altinn som en person. Jobber i et testselskap. Og inn i Altinn så vil det da dukke opp slike meldinger. Og her står det jeg hadde tenkt å prøve å få til en melding som var datert i dag, men av forskjellige årsaker så har det vært en teknisk svikt som gjør at jeg måtte bruke gamle meldinger. Men her ser vi altså at det har kommet en melding om at en annen oppdragsgiver trenger fullmakt. Og grunnen til at det her står Bergen kommune er rett og slett at Bergen kommune var en del av en pilotkunde for å teste ut e-bevisfunksjonaliteten hos for meg selv. Men her vil det altså stå, i stedet for Bergen kommune, så vil det da stå Tysvær kommune, eller NRK, eller DIFI, eller NAV, eller hvem det måtte være, som trenger fullmakt. Det vil altså stå navnet på oppdragsgiveren. Så står det hvem som har sendt beskjeden. Det er altså nasjonal tjeneste for e-bevis. Så klikker leverandøren seg inn, med vedkommende i firma da, som har en fullmakt. Og her står det at oppdragsgiver trenger fullmakt for utdeling av kvalifikasjonsbevis. Denne personen her har fått et sånt kryptisk navn, men jeg trenger din fullmakt til utdeling av kvalifikasjonsbevis. Klikk her for å behandle forespørselen. Og her får han beskjed om hvilken informasjon som skal hentes inn. Og klikker da på «Jeg gir samtykke». Og det er også ikke noen, det har vært litt spørsmål om det, det er ikke noen
Det er håper jeg, ikke noen begrensning med hensyn til tidspunktet. Vi så her på forrige bilde at den hadde en varighet på 3 måneder. Det er ikke slik at leverandøren må gi denne fullmakten før tilbudsfristen går ut, for dette er akkurat som vanlig SPD-krav. Så som innkjøper så kan du jo vente til du skal tildele konkurransen med å innhente dokumentasjonsbevis. Og e-bevisfunksjonaliteten den støtter jo akkurat den samme samme arbeidsprosessen da. Så det er altså ikke slik at leverandøren må gi denne fullmakten før tilbudsfristen går ut. Det kan han gi underveis i konkurransen. Han kan også vente helt til du sender forespørsel om dokumentasjon med å faktisk gi fullmakten. Skal vi se. Fått et spørsmål her. Når man krysser av for ESPD avvisningsgrunnportalen for en utlysning, skal man blant annet krysse av for det nasjonale avvisningsgrunner. Det ble ikke gjort underveis i demonstrasjonen. Nei, det er sant. Det gjorde jeg ikke. Poenget var å vise hvilke avvisningsgrunner som gjelder for e-bevis, og ikke de øvrige. Så det jeg viste, det var altså kun de kravene som gjelder for e-bevis. For øvrig så fyller du ut, så huker du av for alle de andre også. De du vanligvis pleier å bruke. Så hensikten var altså å vise hvilke krav som gjelder for e-bevis. Kan du hoppe tilbake til meg selv sånn sett og si at ok, på avvisningsgrunner så pleier man jo normalt å huke for alle sammen. Så akkurat på avvisningsgrunner på del 3 så trenger du ikke gjøre noen endringer i forhold til hva du har gjort tidligere. Men dersom du har tenkt å bruke e-bevis på en del 1 eller del 2 anskaffelse, så trenger du ikke alle disse andre som går på bedrageri og alt det andre her. Så da kan du forholde deg til de du ønsker e-bevis på. Ja, jeg kan gjenta alt som skulle hukes av under kvalifikasjonskrav. For øvrig så har jeg også lagt ut den presentasjonen som jeg gikk gjennom i stad i den handouts-boksen i den webinarverktøy-boksen din. Og der står også de kravene listet opp. Men jeg kan gjenta det på kvalifikasjonskrav. Der har vi seksjon A, registrert i handelsregister eller foretaksregister. Det er den første. På seksjon B, økonomisk og finansiell kapasitet. Der gjelder total årsomsetning og leverandørens etableringsdato. Og på seksjon C, tekniske og faglige kvalifikasjoner, der er det gjennomsnittlig årlig arbeidsstyrke, som da gjelder for e-bevis. Så altså du må også huke for disse i tillegg til de du vanligvis bruker selvfølgelig. Spørsmål, hvilke rettigheter må en leverandøransatt ha i Altinn? Ja, det er knyttet opp til de rettighetene som ligger i, mellom Altinn og bedriften, for så vidt. Jeg er ikke riktig sikker på hvordan de forskjellige rettighetene er delt opp, så det må jeg eventuelt sjekke, men det er altså den personen i bedriften som har en form for prokura i selskapet, som regel daglig leder og styre og så videre. Man gjør altså ingen endring med å tenke på en utlysning, utfylling del 3 på avvisningsgrunner. Nei, det gjør man ikke. Du forholder deg til de avvisningsgrunner du har brukt før, og hvis du som de fleste andre som standard huker av for alle sammen, ja, så trenger du ikke tenke på at du må huke av på noe mer. Altså hvis du huker av for alle, så vil e-bevis være ivaretatt. Det er sant. Hvis du bruker e-bevis etter del 2, ja, så fyller du ut kravene etter behov. Ja. Ja, det stemmer. Ja, skal vi se. Jeg hoppet vel for så vidt litt av, men vi var inne på dette med fullmakten. Og den kan da gis av leverandøren på hvilket som helst tidspunkt i prosessen. Man kan også vente til etter at han får beskjed fra deg som innkjøper om at han må inn og gi en fullmakt. Da tenkte jeg at jeg skulle vise hvordan disse dokumentasjonsbevisene vises i Mercell når tilbudsfristen har gått ut. For det kan være litt spennende, hvordan kommer informasjonen inn i Mercell.
Da har jeg selvfølgelig juksa litt til. Jeg har en demo EBevis for evaluering. Skal vi se. Der kommer den. Ja, her har vi altså en konkurranse hvor tilbudsfristen har gått ut. Jeg hopper da direkte til ESPD avvisningsgrunner. Så begynner der. Og igjen så er vi nå, jeg er nå på et, bare for å gjøre dere oppmerksom på det, for det kan se litt snodig ut. Vi er altså i et demonstrasjons, et testmiljø. Og av disse tre leverandørene som har levert tilbud her, tre leverandører, så er det faktisk bare en av de som er norsk. De øvrige, de er danske av forskjellige årsaker. Og det er også grunnen til at disse her e-certis-data-informasjonen, den ser litt annerledes ut, fordi at her er det knyttet, e-certis-dataen er knyttet til de forskjellige landene som leverandøren opererer i. Eller, ja, landet som leverandøren opererer i. Så det er altså bare norske firma som da heter leverandør C, som ligger helt til venstre her, hvor e-bevis faktisk er aktuelt. Så da blar vi oss nedover. Skal ikke gå i detalj på alle kravene, for dette kjenner dere forhåpentligvis fra før. Scroller man nedover, nå forbi terror, hvitvasking, barnearbeid, og så videre. Ned til seksjon B, avvisningsgrunner som gjelder betaling av skatter, avgifter og trygdeavgifter. Skal vi se om vi ser noe spennende? Ja, her kom det. Alle kravene som er knyttet til e-bevis, de vil du se med, markert med rødt i dette sammenlignet tilbudbildet. Og her ser vi at denne stakkaren her, han har jo relativt høy restanse på skatt, relativt mye renter og gebyrer, så dette ser jo ikke særlig godt ut. Så i praksis, i en vanlig situasjon, så skulle det jo så 0, 0, 0, 0, 0 og så videre, akkurat som du gjør i en vanlig skatteattest. Så dette ser jo ut som en relativt åpenbar avvisningskandidat, sånn sett da. Scroller vi litt lenger ned. Betaling trygdeavgifter, det var ikke bevis, husker vi. Insolvens, brudd på bestemmelser for arbeidsforhold, konkurs, ja, konkurs. Her kommer e-bevis med rød skrift. Så står det, er begjært konkurs? Nei. Basert på skattetallene litt lenger opp, så er vel det for så vidt bare et tidsspørsmål i det eksempelet her da. Insolvens, også nei, om hvor firma er under oppløsning, eller om det er under tvangsoppløsning. Så vi ser at alle de ESPD-kravene som er knyttet til e-bevis, de er markert med rød skrift. Går vi videre til det som går på kvalifikasjonskrav. Så ser vi igjen at leverandør C, den norske leverandøren, ligger helt til venstre. På egnethet, faglig register, er det ikke noe. Registrert til handelsregister, skal vi se. Her står det på EBS, ja. Registrert til foretaksregister. Her ligger også en URL til firmatesten. Akkurat på testmiljøet vårt, så er det ikke dette klikkbare linker. Det skal det være. Så du kan klikke på linken, og skal du da kunne hente firmatesten direkte fra Brønnøysundregisteret. Du skal få en link direkte til firmatesten. Det vil altså ligge her under firmatest. Økonomisk og finansiell kapasitet. Her kommer på e-bevis. Her finner jeg også regnskapet fra 2017, og 2016 og 2015. Kan jeg ta og kikke på det også. Her vil det, som nevnt, bli klikkbare linker, så at du kan klikke på linken og hente det oppdaterte dokumentet. Alle regnskapsrapportene i Brønnøysund, de ligger faktisk som PDF-dokumenter og ikke som rene tall, sånn at det er også årsaken til at man henter ut av PDF-en. Ja. Dere har sikkert sett regnskap før. Skal vi se. Gjennomsnittlig årsomsetning ligger ikke her. Spesifikk årsomsetning. Leverandørens etableringsdato. Her vil det stå når det er registrert og når det er stiftet.
Så slik ser det altså ut på innkjøpssiden når tilbudsfristen er gått ut og leverandøren har gitt sin fullmakt. Skal vi se, spørsmål i boksen her. Kan man ved bruk av e-bevis la være å ta med enkelte av de fire kvalifikasjonskravene nevnte? Årlig arbeidsstyrke, eller vil ikke e-bevis fungere uten at alle fire kravene er huket av? Nei, du bare huker av fordi du vil ha med. Så hvis du ikke er interessert i årlig arbeidsstyrke, ja, så trenger du ikke huke av for det kravet. Det vil ikke deaktivere alle de andre kravene på e-bevis. Så du bare huker av for de kravene du ønsker å ha med. Så hvis du ikke ønsker å ha med regnskap, okay, så trenger du ikke huka for total årsomsetning for eksempel. Så det er svaret på det. Vi kan også kikke på status på de forskjellige leverandørene. Hvis jeg nå, jeg kan gå tilbake til samling tilbudbildet mitt. Og i dette evalueringsstatusbildet dere ser her til høyre, så har jeg dukket opp en ny en i forhold til tidligere, en ny en som heter e-bevis. Og klikker man på den, så får man opp forskjellige datoer og litt informasjon om selve e-bevis-prosessen. I sted så viste dere denne her bildet med alle disse boksene med meldinger som går hit og dit og så videre. Og denne loggen her, den viser av hvilke meldinger som har gått hit og dit og hvor de har gått den. Så dette eksempelet her, så ble altså forespørselen sendt den 23.4. klokka 13.50. Og så har Altinn og Skatteetaten svart på disse tidspunktene her. Så det skjer ikke nødvendigvis i real time. Det er en sånn type, det er sånn, ja, den poller å hente informasjon med visse tids, visse, ja, som hvert 50 minutter eller sånt da. Sånn at du vil se, disse tidspunktene vil da være litt, de vil ikke være på samme sekund, fordi at disse meldingene går litt sånn hit og dit på forskjellige tidspunkter. Så, men altså i dette bildet her, da, så vil du kunne se om når forespørselen er sendt, og når leverandøren da har akseptert fullmakten, så vil det stå svar sendt her sånn, på de forskjellige tidspunktene. Her ser vi også hvilke tidspunkter den forskjellige informasjonen ble gjort tilgjengelig for meg selv systemet. Ja. Dukket opp noen spørsmål i forrige runde. Hvordan, i hvilken grad man kan innhente dokumentasjonsbevis fra underleverandører. Per i dag så er ikke det støttet. Altså, det er kun den hovedleverandøren som leverer tilbudet som man kan hente informasjonsbevis på. Det vil sannsynligvis komme etter hvert muligheter for å hente på underleverandører også, men akkurat i dag så er det ikke det. Skal vi se spørsmålet. Må fullmakten hos leverandøren også ha bruker i meg selv, eller blir meldingen sendt til Altinn? Ja, dette henger jo sammen med meg selv da. Så når leverandøren sender et tilbud, så må den... Ja, fullmaktshaver, ja. Nei, det er riktig. Fullmaktshaver hos leverandøren i Altinn trenger ikke ha bruker i meg selv. Så det kan godt være en annen person som leverer selve tilbudet, som da er bruker i meg selv. Det går da beskjed til daglig leder for eksempel, og daglig leder må da inn i Altinn og gi fullmakt, men han trenger da altså ikke, daglig leder trenger da altså ikke tilgang til meg selv som sådan. Så altså bare den fullmakten, det er en del mellom Altinn og leverandøren da. Spørsmålet om man kan bruke dette i kontraktsoppfølging eller kun i konkurransefasen. Per i dag så er det kun i konkurransefasen, men det er selvfølgelig ønske om at man også kan bruke i kontraktsoppfølgingsfasen. Det er selvfølgelig også relevant i dynamiske innkjøpsordninger, sånn at man kan bruke det også på dynamiske innkjøpsordninger. Spørsmålet når dette går live? Jo, det er live allerede. Vi har allerede brukere som bruker det. Så dette har vært i produksjon siden april. Sånn at bestiller du e-bevis i dag, så kan du ta det i bruk i morgen i praksis. Spørsmålet om du kan aktivere e-bevis i en anskaffelse som er kunngjort, men som hvor tilbudsfrist ikke er nådd. Nei, det kan du vel ikke, fordi at da må du altså gjøre en endring i konkurransen som i praksis medfører at du oppretter nye kvalifikasjonskrav. Og i hvilken grad det er tillatt, det må man jo da vurdere, men i sånne utgangspunktet så gjelder det da altså kun for
nye anskaffelser som da man oppretter etter at man har aktivert e-bevis. Så det må altså gjelde altså kun på nye konkurranser. Ja, skal vi se. Da har jeg vært gjennom demoen. Når det gjelder hvordan du kan skaffe deg e-bevis, prisstrukturen er som følger. Den er basert på antall lisensbruker i meg selv. Så hvis din virksomhet har mellom 1 og 3 brukere i meg selv, så koster e-bevis 4.900 kroner for hele virksomheten per år. Og det er ikke en funksjon som er knyttet til den enkelte bruker, altså det er en funksjon som man aktiverer på virksomheten din, sånn at dette er altså en virksomhets overgripende lisens da, eller funksjon. Mellom 4 og 10 brukere så ligger det på 7.900 kroner per år. Mellom 11 og 30 brukere så er prisen 14.900 per år. Mellom 31 og 50 så ligger den på 24.900 per år, og på 50 brukere eller mer så ligger e-bevispakken på 39.900 kroner per år. Og hvis du har lyst til å bestille e-bevis, så tar du kontakt med kundekontakten din i Marcel. Ja, er det noen andre spørsmål som jeg ikke har fått besvart, noe du brenner inne med? Hvis du synes det ser greit ut. Kostnad ved site-lisens. Igjen så kommer det litt an på hvor mange brukere dere er, så for deres del, du som stilte spørsmålet, så blir det vel fra 51 brukere oppover. Så, men du kan jo ta kontakt med kundekontakten din da, og sjekke hvordan man skal eventuelt gjøre det. Veldig bra, nyttig og effektivt. Takk for det. Hyggelige tilbakemeldinger. Og så skal jeg, som sagt innledningsvis, de spørsmålene som dukket opp, jeg skal komplettere den artikkelen som jeg har linket til med spørsmålene, så at vi får litt mer for å få komplettert den med også spørsmål. Skal vi se et spørsmål. Hvis leverandøren ikke har gitt tillatelse for tilbudsfrist, er det en enkel måte å be han gi tillatelse i forbindelse med dokumentasjon på kvalifikasjonskravene? Ja, nevnte det for så vidt at leverandøren trenger ikke gi tillatelse ved tilbudsfrist. Det er ikke noen sånn tidsbegrensning knyttet til den tillatelsen. Det vil egentlig fungere sånn som ESPD gjør i dag, hvor man kan be leverandøren om å ettersende dokumentasjon på skatt og moms for eksempel, først når man er klar til å tildele. Så hvis leverandøren ikke har gitt fullmakt ved tilbudsfristen, ja, så kan du bare sende en melding via kommunikasjonsmodulen og si at nå må du gå inn i Altinn og gi en fullmakt sånn at vi kan få tilgang til skatteattesten for eksempel. Skal vi se, spørsmål. Dersom man i kvalifikasjonskravene bruker A samlet angivelse, da blir det mindre aktuelt med e-bevis. Ja, da får man jo ikke aktivert de kravene som omfattes av e-bevis, sånn at du er nødt til å huke for de kravene som er omfattet av e-bevis. Så den der lille A som du nevner, den funker jo ikke da på e-bevis. Det er kun kommunikasjonsmodulen som kan brukes. Ja, i det eksempelet du nevnte, så vil jeg si det sånn. Altså, la oss si du er ferdig med evalueringen. Du tenker at ja, nå har jeg klart å tildele, men jeg må få tilsendt skatteattest og regnskap og så videre fra leverandøren. Da må du inn i kommunikasjonsmodulen og be vedkommende om å gå inn i Altinn og gi fullmakten. Hvis leverandøren ikke allerede har gjort det. Det kan det godt hende. Skal vi se, er det kun den som utlyser som trenger e-bevis? Litt usikker på hva du mener der, Fredrik. Det er jo den som lyser ut konkurransen som trenger e-bevis for så vidt. Kanskje du kan spesifisere litt hva du lurer på, Fredrik? Ja, for det går jo altså på e-beviset går jo på den enkelte anskaffelsen. Egentlig, det går ikke på det. Som tilbyder må man ikke abonnere på e-bevis. Nei, det er helt korrekt. Det er det du spurte om, ja. For leverandøren så trenger han ikke abonnere på noen ting. For leverandørens del så erstatter dette bare måten han sender inn dokumentasjon på. Så i stedet for å gå inn på Altinn og laste ned skatteattest og så videre, og laste opp i meg selv, så kan man bare akseptere fullmakten og så hente systemet inn e-beviset. Så det ligger ikke noen kostnader på leverandøren på dette her. Nei, det er ikke noen kostnader på leverandøren, nei. Det er riktig. Dette er en tjeneste som driftes av Difi og Brønnøysundregisteret.
eller Brønnøysundregisteret. Som sagt, jeg skal komplettere den artikkelen som jeg linket til med spørsmålene, så at dere får svarene. Og så tar dere da bare kontakt med kundekontakten deres hvis du ønsker å bestille e-bevis. Da ønsker jeg dere en fin dag videre, og nå det jo straks helg også, så da tenker jeg at du kan snart begynne å forberede taco. Ja, men takk for oppmerksomheten, og så ønsker jeg dere alle en god helg, og så ønsker jeg dere lykke til med e-bevis. Takk for nå.